My N-words, velkommen tilbake til en ny video. Nå skal vi teste ut en ny G-Fuel-smak, og jeg vet at det er litt lenge siden forrige G-Fuel-video, så beklager for det. Jeg har testet ut litt mange andre forskjellige ting. Men her er en ny G-Fuel-video, endelig. Jeg vil påpeke at jeg har fått meg en ny kopp for den smaken her. Jeg kommer til å snakke mer om den koppen her, hva greia med den er, faktum at det er en stor kopp og ikke en liten her, ikke sant? Hvordan å måle opp riktig mengde og sånn igjen her, fordi det kan hende noen lurer på det, siden det er første gang jeg bruker en sånn i en video. Men jeg tipper at de aller fleste kommer til å synes at smakstesten i seg selv er det mest interessante her, og derfor så tar jeg det til slutt. Vær så god. Bra. Smaken vi skal teste ut i den videoen her, den er altså green apple. Så jepp, det er en grønn eplesmak. Er det en vesentlig smaksforskjell på rødt og grønt eple egentlig? Seriøst spørsmål, skriv det gjerne i kommentarfeltet, jeg vet ikke. Uansett, jeg liker faktisk ganske jævla godt epleting av en eller annen grunn. Sånn, når det kommer til juice liksom. Altså, jeg er klar over faktum at profilbildet mitt bokstavelig talt er en appelsin, ikke sant? Men appelsinjuice synes jeg er jævla motbydelig, mens eplejus synes jeg er jævla digg, liksom. Det er faktisk meget deilig. Så jeg vet ikke, jeg liker ting med eplesmak og eplejus og sånne type greier, så den smaken der burde egentlig være rett ned i gate. En av mine nye favoritt-energidrikker, liksom. Testet jeg ut i en video for en liten stund tilbake, det var den Rain Sour Apple, tror jeg. Jeg liker ikke så godt sure og syrlige ting, da, men akkurat eple liker jeg veldig godt. Det jeg misliker med eple når det er litt vel syrlig. Så la oss se, vi får håpe at den smaken her ikke er det. Selve fargen på drikka er obviously grønn, og dere kan jo tenke dere hvorfor jeg valgte den koppen her i så fall. Fordi, ok, la meg fortelle dere en hemmelighet. Kom litt nærmere, ok? Så ikke for å bryte illusjonen her, men dere vet alle de svevende fargetingene i bakgrunnen når de snakker om G-Fuel og energidrikk og sånne ting. Det er egentlig en green screen. Det ser egentlig sånn her ut. Det er ikke faktisk sånne ting som svever bak meg. Jeg bare adder det fordi det ser kinda kult ut, I guess. Designet på tubben er helt greit, det er et litt gammelt design, så det er liksom ikke up to date med den nye stilen for design, men jeg vet ikke, jeg synes det ser helt ok ut. Det beskriver i hvert fall smaken på en ganske grei måte, du får en god idé om hva det er for noe. Jeg tror det er et oppdatert design da, fordi det kommer en ny smak som heter G-Fuel Sour Green Apple, så jeg antar at det er green apple, men enda surere. Jeg er litt usikker på om det har replaced av vanlig green apple eller ikke, men det har i hvert fall litt nyere design. Jeg har ikke smakt den ennå, men det kan være at det gjør det i fremtiden. Anyway, la meg faktisk smake på den. Alright. Shit! Faen, det er godt. Det er faktisk en av de beste smakene. Jeg skal ikke lyge, folkens. Jeg fikk den smaken her for lenge siden. For ganske jævla lenge siden. Legit, jeg har faktisk snart drukket den opp. Jeg er legit nesten tom, liksom. Så jeg har bare vært jævla treg med å lage den videoen her. Men det her er en av mine favorittsmaker. Jeg måtte bare emphasize hvor jævla god den er. Altså, den er ikke for sur, den er ikke for syrlig. Det her er faen meg sånn, bare se for deg den mest premium jævla eplejusa i ditt liv, liksom. Men den fineste, mest utsøkte kvaliteten, det er det green apple er. Jeg tror nesten det er min favorittsmak. I hvert fall i topp 3. Det kan hende at det varierer litt. Jeg titlet jo Faceberry-videoen som den beste G-Fuel-smaken. Der og da så var det i hvert fall det. Den er fortsatt veldig høyt oppe med meg, selv om den er litt lett å bli lei av til tider. Men jeg tror nesten green apple slår den. Når jeg kan ha brukt opp den titelen da, så kan jeg ikke bruke den igjen. Men hei, poenget mitt er at den her er veldig god. Jeg har hatt den smaken her en stund nå. Jeg har drukket den veldig masse helt siden jeg fikk den egentlig. Og legit sånn, jeg sliter med å komme på noe å kritisere her. Altså, det kan være at det virker som at jeg suger kuken til den smaken her nå, men suger den kuken kommer jeg certainly til å gjøre, fordi den faen den er god. Jeg kan ikke begynne, altså det her er en ganske stor underdrivelse sånn egentlig. I don't know, jeg blir ikke lei av den her. Det eneste som kanskje kan påpekes med den er at hvis du blander den ut sånn slightly dårlig, med bitte litt for lite eller bitte litt for masse, så kan smaken svinge litt sterkt i begge retninger. Men som regel er den litt svakere enn den burde være da. Så du må liksom blande det sånn akkurat perfekt på en måte. Men mesteparten av tiden, sånn 99% av tiden, så er den bare jævlig digg liksom, uansett hva. Sjukt refreshing om det så er morgen, dag eller kveld liksom. Det kan være jeg rusher litt gjennom det her, men det er egentlig bare en 10 av 10 rett og slett. Som sagt, de er snart tom. Altså, legit, se ned i boksen min. Studer bunnen av boksen min. Jeg vet ikke hvor godt dere ser det her, men ja, den er snart tom. Og det er et stort problem. Jeg har kanskje ikke så veldig masse penger akkurat nå heller, men jeg vet ikke hvordan jeg skal deale med den tom for den der, altså. Jeg tror nesten ikke det er et jævla alternativ å bare liksom ikke ha green apple, liksom. Sånn det her, faen han er god. Jeg vet ikke, det blir egentlig bare meg som gjentar meg selv, I guess, om vi skal fortsette sånn som det her, men den er veldig god. Det er poenget mitt. I mean, I guess, om du vil liksom virkelig hate eple, som du har et personlig problem med eple, liksom, så kanskje du ikke liker den så veldig godt. Jeg elsker ikke eple sånn, å spise faktisk eple i seg selv, liksom, men alt med eplesmak og
drikke er bare veldig digg. Kan jeg på samme måte som at de liker vannmelon veldig godt, men alt med vannmelonsmak synes jeg er jævlig kvalmende. Sånn ting som ikke er vannmelon, men har vannmelonsmak, bruker som regel å smake jævla motbydelig, synes jeg. Jeg vet ikke hvorfor. Med eple er det kan være motsatt. Ikke det at det er ekkelt å spise eple heller, men det er ikke sånn veldig, veldig godt, liksom. I don't know, som sagt, 10 av 10 i hvert fall. Jeg er veldig nysgjerrig på å høre om folk liker den like godt som jeg, så skriv gjerne det i kommentarfeltet om du har prøvd den. Eventuelt om du har prøvd den i Sour Green Apple, fordi at hvis de ikke har vanlig Green Apple lenger, og den er byttet ut med Sour Green Apple, så håper jeg at den smaker veldig likt i hvert fall, og ikke alt for masse surere. Den her er faktisk ikke veldig sur da, eller syrlig, selv om det liksom er eple. Men uansett, jeg kommer kanskje til å kjøpe den på et punkt. Det kan være at de må kjøpe den nå hvis ikke de har vanlig Green Apple lenger. Jeg vet egentlig ikke. Så om du har smakt Sour Green Apple spesielt, la meg vite hvordan den smaker. Da hadde du gjort meg en personlig jævla tjeneste. Det er en bå. Alright, det var basically smakstesten, I guess. For dem som fortsatt er her og bryr seg, jeg har en tall shaker nå, en stor shaker cup. En vanlig er jo sånn halvparten av den størrelsen her. Den er ikke dobbelt så stor da. Den er liksom litt under dobbelt så stor for some reason. Det er sånne bars på siden her i forskjellige målenheter, men i hvert fall på den siden der det står som type 100 til 700. Basically der det står 500, som er sånn her. Og du fyller vann opp til hit, og tar ei hel skei med pulver. Det er en vanlig G-Fuel shaker cup, en liten en liksom, så det er en vanlig blanding. Du kan ikke ta 2 fulle skeier også, fordi at den er ikke dobbelt så stor. Men det er ganske nøyaktig. Altså, jeg brukte litt sånn matematikk for en gang siden skyld, som er veldig utfordrende for meg, men ja. Ganske nøyaktig. Så det er 1,5 G-Fuel skei med pulver. Burde være akkurat nok om du fyller den hele veien opp. Og da har du obviously masse mer å drikke, som varer lengre, ikke sant? Mer plass til isbiter, etc. Da er det bare generelt bedre å shake, og jeg tror det er noe med at den får mer plass til å shake opp og ned, I guess. Jeg vet ikke, jeg foretrekker i hvert fall å bruke den her masse bedre. Det blir som en vannflaske, liksom. Det her er PewDiePie sin kopp, for dem som ikke vet det. Og ja, jeg vet dere har requestet PewDiePie-smaken er god i alle stunder, og det er flere som har spurt om det. Ikke bekymre dere, den er på vei i posten. Jeg har også mange andre smaker dere ikke har sett den nå på video. Jeg har bestilt i hvert fall PewDiePie og Strawberry Shortcake nå da. Og igjen, jeg har et par andre som ikke dere vet om i tillegg fra før. Så det kommer sikkert video på PewDiePie-smaken i nær fremtid. Det var tilbud på koppen hans og sånn, og jeg trengte en tall shaker, og jeg tenkte what the hell, liksom. Det var en ganske rimelig pris med 30% av, liksom. Jeg vet ikke om det er det fortsatt, men sikkert ikke egentlig. Poenget er i hvert fall at jeg fikk den til en rimelig penge, og jeg synes egentlig at designet er ganske fint, og jeg liker den i hvert fall veldig godt da. Den både ser bra ut, og den er veldig praktisk å bruke. Det er egentlig kan være vanskelig å gå tilbake igjen til en liten kopp når du vant til den her. Men jeg tror det er mer enn nok for denne videoen her, så takk for at du så på, trykk abonner, bli med i Vinterramen i dag, og så snakkes vi i neste stream eller video.